Lars Aabøye Christensen født 21. september i 1953. Christensen født og oppvokst i Oslo. Han vokste opp i et hjem med litterære interesser. Han studerte filologi og tok eksamener i nordisk litteraturvitenskap, kunsthistorie og idehistorie. På samme tid var han forfatter. Han debuterte med diktsamlingen Historien om Gly i 1976, som han fikk Vesaasprisen for. Vesaasprisen en norsk litteraturpris som hvert år blir delt ut til årets skjønnlitterære debutant. I 1980-årene var et av de store temene i norsk litteratur tradisjonelt allmennmenneskelige. Christensen var en av mange norske forfattere som tok opp hverdagslige temaer som oppvekst, liv og død. Christensen har skrevet dikt, filmmanus, noveller og romaner. Christensen har vært innom flere stilarter i sin karriere som forfatter, men de fleste av hans romaner skrevet ut fra postmodernistisk stil. Postmodernisme er en retning som aktuelt fra 1980-årene og karakteriseres ved at tradisjonelle grenser mellom sjangre og medieuttrykk overskrides. Christensen ga ut sin første roman i 1977 under tittelen Amatøren. Innholdet i romanene hans handler ofte om mennesker som sliter psykisk og om livets situasjoner. Han sier derfor at han kunne brukt samme tittel på de fleste av hans bøker. Christensen har engasjert seg aktivt for å hjelpe fram nye talenter i norsk litteratur. I en tiårsperiode fra 1986 redigerte han forlagets årlige antologi Signaler, et samlingssted for nye litterære stemmer i det litterære miljøet. Etter romanen Amatøren ga han ut tre diktsamlinger og to romaner. Gjennombruddet hans kom med Beatles i 1984, som blant de største litterære salgssuksesser i Norge noensinne. Romanen Beatles skildrer tiden hvor Christensen vokste opp, og boken har derfor delvis selvbiografiske trekk. Likevel skildrer og formidles i hovedtak historien om det å være ungdom på vei mot voksenlivet. Romanen Beatles handler om fire ungdommer, Kim, Seb, Ola og Gunnar, som vokste opp i Oslos nest beste vestkant i en tid full av drømmer og forvirring. Den inneholder spenning, latter, gråt og gjenkjennelse som knapt noen annen norsk roman i moderne tid. Ungdomsgjengen i Beatles havner opp i alle slags komiske, pussige og alvorlige situasjoner. Livet for de fire ungdommene ikke alltid så lett. Ungdommene halter seg gjennom livet og ofte karakterisert som antihelter. Og nettopp relatering til ungdom i daværende samtid gjorde at romanen Beatles nådde et stort publikum, og kanskje spesielt hos ungdommen. Beatles en roman om oppvekst og konflikter individet opplever i utvikling fra barn til voksen. Kameratskap og solidaritet viktige verdier i romanen. Boken viser hvordan denne generasjonen prøver ut forskjellige alternativer i søken etter mening og livsinnhold. Utdrag fra romanen Beatles. Skolen begynte, jula var over. Juletrærne stod brune og ribber som fiskebein i portrom og bakgårder. Stjerner forsvant fra vinduene og dukket opp på himmel i stedet. I kalde, kålsvarte kvelder. Et nytt år. Alt var forandret. Beatles har en sirkelkomposisjon der romanen starter med at fortelleren tenker tilbake på årene som er gått. Fortellermåten for det meste kronologisk, med unntak av selve rammefortellingen. Jeg-synsvinkelen i boken lite fremtredende. Vi merker nesten ikke at det en person som forteller, fordi tankereferatet og indre monolog lite benyttet. Språket i boken bærer preg av en fortelle og humoristisk tone. Den muntlige skrivemåten, de presise og originale skildringene av detaljene, typisk for denne romanen om ungdommers oppvekst i Oslo i 1960-årene. Setningene korte og enkle å forstå. Christensen tar i bruk mye skildringer, spesielt person- og miljøskildringer, som får oss lesere til å forstå budskapet bedre. Budskapet i boken hvor lett det å havne sammen med feil venner og feil venneflokk, og hvor vanskelig det å komme inn på rett kjøl igjen. Budskapet kan også handle om at det ikke alt i livet kan planlegges. Temaet i boken kan tolkes forskjellig fra person til person.
Utfordringer med å være ungdom kan være et tema, siden de fire ungdommene gjennomgår ulike forandringer om å vokse opp i romanen. Vennskap, fremtidsdrømmer, forelskelser og festing er sentrale temaer i romanen. Christensen tar også i bruk litterære virkemidler som kontraster, hyperbol, beskjeling og allusjoner. Hyperbol blir ofte brukt i replikker og i enkelte episoder i romanen. Noen av overdrivelsene er så sterke at vi skjønner at det dreier seg om guttens fantasiverden, eller at det ligger ironi bak. Christensen er også kjennetegnet med at han leker seg med språket, og dette ser vi komme frem gjennom metaforer og sammenligninger i romanen Beatles. Romanen Beatles er hele 538 sider lang, noe som er mye for en roman. Flere var derfor spent på om en så lang roman ville slå an. Romanen er oversatt til flere språk og har fått strålende mottagelse, spesielt i danske og tyske aviser. Totalt er det gitt ut rundt 140 000 eksemplarer. Sommeren 2006 ble Beatles kåret til den viktigste romanen de siste 25 årene av Dagbladets lesere. I tillegg ble romanen filmatisert i 2014. Christensen skrev senere romanen Bly, som er oppfølgeren til Beatles. Bly følger livene til Kim, Ola, Seb og Gunnar videre utover 70-tallet. I 2008 utga Christensen romanen Bisettelsen, som er siste bok som følger historien til de fire ungdommene i Oslo. Etter tusenårsskiftet så ble Christensen henvendt seg til en mer voksen publikum. Et nytt høydepunkt nådde han med roman Alvoren i 2001. Der vi følger en familie fra rett etter krigen og frem til 1970-årene. Christensen mottok Nordisk Råds litteraturpris for romanen, og den er oversatt til mange språk. Christensen har prøvd seg i flere sjanger som for eksempel lyrikk, novelle og romaner. Han hører til blant våre mest populære og lest samtidsforfattere. Bøkene til Christensen er oversatt til 36 språk. I tillegg til nevnte priser han har fått tildelt, har han i alt vunnet 16 forskjellige priser fra 1976 og frem til i dag. Han er med andre ord en svært suksessfull forfatter.